vikingleiken skal det skytes med pil og bue. Alle vikingene skyter samtidig. Bommer de på ormen, er de ute. Alle som treffer, går videre. For hver runde flyttes vikingene ett skritt lenger unna blinken. Dette gjentar seg inntil det kun er én viking som treffer ormen, og som dermed vinner vikingleiken og er trygg fra holmgang. Dersom flere enn én taper leiken, må jarlen velge hvem av dem som skal i holmgang. Jeg har veldig litt lyst til å tape i dag. Jeg ønsker å vinne, for jeg tror at jarlen kommer til å nominere meg. Emil? Hvis jeg klarer bare å komme i fokus, slappe helt av, puste dypt, så skal det gå fint. Men når jeg vet at jeg har hele rekken bak meg, da er det litt press, og da blir det ofte sånn som det her. Så det handler om å holde det kul og ta det med ro. Anne? Jeg valgte da å gi Anne, Hilde og Andreas de tre plassene som jeg mente selv var best med tanke på å treffe denne her ormen som jeg skulle skyte. Jeg ga også Anne den buen som jeg vet at hun hadde skjøt med før. Videre så ga jeg Erika en veldig tung bue, i og med at hun kanskje var for svak til å bruke den. Plasseringsmessig så plasserte jeg Erika og Per dårlig til i forhold til å treffe. Jeg så at han valgte alt strategisk på hvem som skulle ha hvem slags plass, og hva som skulle skje. Det er skjettenspill, Håkon. Det er jævlig skjettenspill.